Ja. Hva er det nå? Det er det. Bra. Da blir jeg pause. Pausen er jo ganske ille. Ja. Kan prøve eventuelt å ta med kneet min neste gang. Skal prøve igjen. Kjenne litt etter. Kan det bli veldig større de neste 3 dager. Det er jævla uvant. Så lette vekter. Det blir helt pumpa. 10 sekunder pause. Hvor er 15? 15 nå. Pause. Nei, ja, til du kan starte nå. Fin tempo, bra. Bra. Jeg kjenner mer på den. Slapp opp litt. Sånn. Ja. Ti sekunder pause. Var det 12 nå? 12. Ti del. 7 6 5 4 3 2 1. Bra. Et sett igjen. Sånn kjennes fingeren ut. Det var greit. Der. Jeg tror jeg skal prøve med knebind neste gang. Ja, se hvordan det er. Du har knebind, du? Jeg har knebind. Ja. Men de der har armen. Ja, det også går an. Jo, det går kanskje an. Håndledsbindet. Nei, det blir fint, det. Ok, kjør på. Minst 8. Kjører jeg tom. 1. 2. 3. 4. 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Bra. Ja. Da en flex da. Og så tricepsen. Vamos a ver. Pues